I dag er det tirsdag 15. mars, og jeg er på en tur ut i marka igjen, og i dag er jeg i Solheimskogen. Det er strålende vær, skyfri himmel og helt vindstille, og en 5-6 varmegrader i hvert fall i lufta, og mer i sola. Jeg tenkte å ta det litt rolig i dag også, bare tusle litt rundt, tror jeg. Stoppe etter hvert og lage meg litt kaffe og nyte sola og vårværet som virkelig er her i dag. Nå har jeg gått et lite stykke i skiløypa som går langs Setekjern. Det er faktisk fine spor. Faste, fine. Snøen har ikke smelta så mye akkurat her i hvert fall. Men det er ikke mange ute og går, ser det ut som. Ellers på stiene så er det veldig variabelt. Noen steder i skråningene så er det isglatt, speilblank is. Andre steder, sånn som her, så er det litt av hvert, litt bløt is som er helt greit å gå i. Noen steder er det bart, og andre steder er det sånn. Akkurat nå er jeg på oppsiden av Evenseter. Jeg er på vei da sørover Linderudhøgdene. Jeg går helt ned til Linderudbakken, det er jeg ikke helt sikker på. Det er mulig jeg tar av litt før det, men vi får se. Det er jo som en moro å gå på tur. Jeg vet aldri hvor jeg går til, hvilken retning jeg går i neste stidele. Her jeg står nå er det høyeste punktet på Linderudhøgdene, og det er hele 381 meter over havet. Her er det en liten åpning i skogen, så jeg ser litt grann. Det der er over mot Grefsen. Her er slalombakken på baksiden av Grefsenkollen. Så er det som dere ser, snø igjen i marka, selv om det noen steder begynner å bli litt mindre snø. Så det, våren overtar mer og mer nå, og det er fint. Rundt her var det faktisk så fint at jeg satt frem med
ryggsekken og skal lage meg litt kaffe. Blåser bitte lite grann her oppe. Det gjør jeg alltid på sånne topper, kolder, høydepunkter. Men ikke mye, og det ikke noe kaldt. I dag det bare å nyte å være. I dag har jeg tatt med meg vedovnen min. Den ikke stor, men den fungerer veldig bra, skal vi se etter hvert. Kaffen står og gjør seg klar. Nå det fint her ute i marka. Jeg har lagt meg kaffe og hos meg med det, og bolle jeg kjøpte på veien, så nå det fint. Bare ligge her og knappe og høre på lyden fra flammene. Kose meg med kaffen. Da har jeg rydda på plassen, da ser det ut akkurat som når jeg kom. Så da tusler jeg videre. Da nærmer jeg meg bostadsholdeplassen på Solheimskogen igjen. Og da nok en tur snart over. I dag har det vært fint å gå på en rolig tur i områder jeg har gått en god del i før. Men alltid hyggelig å komme tilbake igjen til Solheimskogen og Lillomarka.